Hva gjør du i det? Jeg lager en bok. Den er en todelt bok. Det er egentlig Ohai Mahai Crew-bok. Det er som en hyttebok. Det dynamiske crew må skrive hilsen. Men så er det også en secret. Dette vet egentlig ikke kapteinen og folkeslasken om, for dette er sharing is caring. Hvis du går på baksiden av denne boken, pass på så ikke kapteinen og folkeslasken gjør dette, så har du Ohio for Rookies. Den er ikke så ferdig enda, men det er the basics. Her kommer da Ohio, de ordene du har på Ohio. Du har litt om kapteinen og folkeslasken. Så har du litt sånn flittig brukte ord. Du har hva man kan finne på å gjøre når man seiler, så man kan lade som man bidrar. Jeg hopper over en side. Vent da. Tauene. Forklare litt tauene her. Altid kjekt å lade som man kan det. Kapteinen sin tegnspråk. Kommer det også. Ja, hva man skal gjøre når du anker, mor eller legger til. Knappene nede i båten. Da er det altså de nede ved pulten til kapteinen der. Ja, nei, det er så langt jeg kommer. Så det går i overskrifter da. Kommer først, så kommer resten etterpå. Det er mye å vite med Ohio. Føler du deg utlært? Nei, det blir jeg aldri utlært. Men jeg føler meg pro. Sykle forsiktig på humpene. Det er ganske mange som snur seg. Tilbake da. Fra jobb. Det er veldig deilig. Hva er det beste? Øl. Det er feil svar, Erik. Feil svar. I dopen. Ja. Får vi noe fisk, Paul? Ja, jeg tror det blir fisk. I dag har vi slutt litt med harpunen. Vi har vel skjønt kanskje et av verdens beste steder for spydfiske. Thank you.
armen.